me some good news today. Give me some good news today. I'd like to wake up with a smile. Sången har vært fantastisk god. Tidligere år så har vi hatt noen måneder som har vært dårligere enn andre, men året i år har vært helt utrolig når det gjelder belegg, og vi vil nok ende på en beleggsprosent på en 6-7-80. Tidligere så har jo ikke Gran Canaria vært sommerdestinasjon, men det har endret seg litt i år. Ja, det har endret seg, spesielt for det nordiske markedet. Tidligere så var de som bodde her i sommermåneden i juli og august, det var primært engelskmenn og lokale spanske og en del tyske. Men nå ser vi en kraftig økning i også det skandinaviske markedet. Tror du terrorfrykten har noe med det å gjøre? Det er klart at det har frykt er en viktig ting i denne sammenhengen. Og det som skjer nå i Tyrkia, i Brussel, Paris, gjør nok at folk søker det de oppfatter som en veldig trygg destinasjon. Og i den sammenhengen da, kan Gran Canaria være et godt alternativ. Også selvfølgelig det som skjer i Afrika har en påvirkning for spesielt vintermarkedet, der Egypt, som tidligere var en av de største turistdestinasjonene, nå har blitt kraftig redusert. Mens folk strømmer til Kanarieøyene, og nå forbereder Radisson Blu seg på et nytt hotelleventyr her på Gran Canaria. Den norske Venos-gruppen har investert hundrevis av millioner også her i Mogan. Det store komplekset bak meg her, det er det nye Radisson-hotellet som åpner ved årsskiftet. Her er det 422 rom som er klar til å ta imot solhungrige nordmenn. Ja, primært så blir det et litt annerledes, enda mer familievennlig hotell som åpner, ja vi har et håp om at det skal åpne slutten av november, begynnelsen av desember. Men i utgangspunktet har vi solgt for salg fra 1. januar. Så vil vi se hvordan konstruksjonen, om de blir ferdigstilt når vi forventer. Da. Men generelt så blir det et dobbelt så stort hotell når det gjelder antall rom. Det vil bli et fitnesssenter, det vil bli en løpebane rundt hotellet, det vil bli klatrevegger, det vil bli volleyball, sandvolleyball, det blir fotball og basketballbaner. Og samtidig en stor kidsklubb der barna kan være også deler av dagen. Nedre del av hotellet vil bli fokusert hovedsakelig på barnefamilier, mens den øvre delen med egen svømmebasseng der vil bli mer fokusert på par som reiser ned, og voksne. Standardrommene er der 35 kvadrat, så det er omtrent det samme som standardrommene her, men andelen suiter på dette hotellet er mye større, på grunn av at her har du leilighetsbaserte rom på en måte, mens der har du nesten utelukkende standardrom. Men så har vi også standardrom der vi har dører imellom som passer veldig godt for familier, der foreldrene kan bo på ett rom og barna kan bo på et annet rom. For Radisson Blu, vi er kun operatøren av hotellet, og dette er jo selve bygget og konstruksjonen er gjort av Venus-gruppen. Men vi har store forventninger allerede fra dag 1. Vi ser det at trykket i forhold til bookinger på Gran Canaria er veldig bra nå, og hvis dette åpner da i desember, januar, alt utifra, så kommer det fra dag 1 til å bli en suksess. Det vil bli litt rimeligere enn dette hotellet, for å si det sånn. Men det blir et femstjerners hotell på lik linje med dette.